Okra verskatlan heter Lendespete. Vi arbeider vid tveimon imiskon verskatlanon. Her vi bæger hitje etter hvordan kan naturen sutja ut utan menneskelig avverskan. Kun vi hava annor naturslø i fyrjon enn bara gräs. Gräsländet som vi sutja med en person av fyrjon. Det en av de første største økene som til her skjer det til nå. Og vi så ikke et brøyding. Du vet at jeg sier avvarskar naturen av tjokken. Og her skal helt best eisen være plass for å si det sleste. Vi tar en områdende landbona som vi eisen må ta kokken av. Samtidig som vi eisen har en natur som vi må ta kokken av. Og så arbeider vi Gjerrive. Vi tar en skri og siradale. Her skal vi samstarve vid bøntene og endebøtene. Det en skria som leip i år 2000, så hun hevlig lanje og vi barely lykkes igjen. Vi får jo holdt ved at røyne at ikke bare fyller vi hva hender om vi kan skal røyne hegnene av, og at den faktoren som vi sier ikke slipper inn, gjør til kramon. Vi tar et øyelig harbalt veverlig. Vi nekker rekne, nekker vinde, som gjør til at målten ikke så sterk, at vi har lente som kan skal være rive vi i vinden. Og tog har vi nekker barely lenter, kanskje mest opp i hatten. Og vi har spekuleret på, det noe som vi kunne gjøre noe vi? Kunne vi velge akkurat løvmarkfeltet? Og tog arbeider vi at endebøta skrina, og endebøtene på en hatt som gjør at vi eisen kunne bruke til mannagångene æresten i førjen og styrke lent på den måten. Vi har valgt at samstarve vi mine vestmanna og inntryge lesende vi og i alle tilgångene, så leis at de sammen vi også kunne lære noen først naturene. Så vi vet ikke at vi lærer noen om akkurat naturen i skolen.